Programmet presenteres av Bunnpris. Billig middag, raskt og enkelt. I denne episoden her gikk turen til fantastiske Røros. For en billedlig plass, og ikke minst for noen råvarer. Altså, det var jo den første plassen som satt lokalmat. Produksjon I et fantastisk system. Ja, de har vært fremdragende, de har vært innovative og utrolig, utrolig dyktige. Og det å stå på slaghaugene der og lage mat, det var, ja, det glemmer jeg. Husk på, boka vi ga ut I fjor, forsiden på den boka egentlig backdropen fra Røros. Ja, for det var så fint der. Ja. Men vi lager en osterett, en fjellost som vi fritert, så mener jeg vi lager en plommekompott med litt eple og en liten drink oppi. Det var da du husker jeg sa at når jeg hadde oppi konjak oppi kompotten, så sa du, skal du ta en liten I kokken nå? Ikke sprit I kokken, nei. Et liten subvin, det går bra, men ikke sprit. Nei. Men fin episode. Dere må se om den ikke bare episoden, men alt dere ser inne helt fantastisk. Velkommen til Kort og Godt, Special Edition fra Røros og episode 3. Her har vi Bergstaden kirke, eller Bergstaden sir. Det betyr pryd, og den faktisk den femte største kirka I Norge. En annen ting, jeg hører det rassle på køket til en Vesterdal, så jeg setter over. Velkommen til Kort og Godt fra Røros episode 3. På min høyre side min beste venn, Lars Erik. Hvorfor det? Hva skal vi lage? I dag skal vi lage en... Vi skal tempura-fritere ost. Det bare sinnssykt godt! Altså, stekt ost, tenker jeg. Det går ikke. Varm ost, smeltet ost. Det er jo en fantastisk... Det en gave til menneskeheten, vil jeg si. Vi skal lage tempura-røret. Det har jeg forberedt litt her. Vetemel, rismel, bakepulver, litt maismel. Du skal få en nøyaktig oppskrift på etter programmets slutt. Sper jeg bare ut den med vatten. Kaldvatten? Kaldvatten. Ikke bli lurt av kjelen. Nei, det kaldvatten, ja. Det kunne vært en flaske. Ja, ja. Grunnen til at jeg lager den først, det at den skal stå svell I noen minutter. Litt sånn vaffle. Du ser nå at... Du skal ikke noen natron oppi der nå. Nei, det bakepulver, vet du, så det jo samme. Du ser jo at det aktiveres umiddelbart. Ja, ja. Det noe kjemi som inne oppe her nå. Det jo det. Og litt det med tempura-fritering, det jo et eget fag. Det som viktig, det at røra det blir perfekt. For en røra skal på en måte henge på produktet, sant? Ja, det skal ikke ringe av. Nei, for da blir det bare tull. Ja. Sånn. Satt vi... Det skjøt, nå bobler det opp her. Ja. Så hvis du tar ansvaret for rør her I nyhåndet, ok? Jeg bruker jo bakepulver I bobilen, ja. Jeg tømmer jo sluka om. Satt vi den der. Nei, så her. I tillegg, så skal vi lage en type marmelade. Vi hadde en diskusjon om forskjellen på syltetøy og marmelade. Vi konkluderte det med at marmelade ofte litt mer sånn chunky. Ja. At det litt sånn store biter av ting. Basert på egen tvilsom forskning. Nei, men det nok rett, det. Ja. Her, norske epler. Men vi skal lage en sånn luksusmarmelade. Men du, jeg så, vet du, de har en mild utgave på Røros også. Ja, det ble litt mye sukker det. Fantastisk, vet du. Det er litt mindre salt inn, så tilbaking til dessert og sånn, så det veldig godt egnet. Brun sukker. Smør. Så bare smelter det sammen. Så blir epler og plommer. Hvis du tar litt noen plommer, Robert. Ja. Vi nynnet jo på en sang, jeg sa. Den var jo kjempefin. Hva var det? Skal jeg plukke plommer I Hardanger? Ja, det mer din... Ja, det kanskje ikke min. Ja, det ikke rock, kanskje. Ja, du kan ha vrengitar på refrenget på. Jeg må si at det plommene der var stor. Ja. De hadde fått det. Og veldig sånn fin sødme, synes jeg. Ja, veldig god. I mellomtida så rører jeg. Se her. Veldig bra. Takk her, røring. Brunt sukker og smør. Godt, vet du. Vi skal jo koke ut det der.
skal ha ned eplene nå. La dem få på en måte være med litt i prosessen. Og skal få ha opp i sprit. I en perfekt verden så har vi hatt armagnac. Du tenker på det berømte ammoniak-distriktet. Husker du det? Jeg var på Svalbard, vet du. Og så kom jeg hjem da, kjempeivrig av øynene som en annen Bambi. Du, Lars-Erik. Ja. Du, jeg var på Svalbard. Ja, det var det, ja. Vet du, jeg fikk noe fra det fantastiske ammoniak-distriktet i Frankrike. Ja, da spekulerer den. Det med armagnac da, det er laget på eple. Ja. Her er laget på druer. Ammoniak en annen. Men en god... En liten en til. Sånn. Det ikke en liten en i kokken, nei. Nei, det ikke en liten en i kokken. kanel. Kanel og eple, det jo en kombinasjon som helt unik. Litt stjerneanis. Litt julpreg, som jeg bruker å si. Jeg skjønner ikke hvor har det fra, men... Du bruker det på ribba. Ja, du kan gjøre det. To sånne, nedi. Oh. Hvis du ikke har... Det lukter helt fantastisk. Dere blir den sjuende wunderbøm-lukta mi. Kjempegodt, vet du. Epler bare i bita. Har jeg gjort det på en restaurant, så har jeg selvfølgelig skrelle eplene. Men dere er jo gigantiske stykker i forhold til det finkuttingsteorien din. Jo, men her skal det være litt sånn... Gigantiske bita. Det som gjør her litt godt. At du får noen epler liksom løse seg opp, men du har samtidig den konsistensen i noe, sant? Med plomma. Og du trenger selvfølgelig ikke å blande de to tingene der, men det blir jo bare enda bedre. Ja. Samme greia, litt sånn store biter. Det har vært en utrolig god lukt. Ja, det er helt magisk. Men særlig når du har dere med brun sprit i. Ja, jeg fikk en sånn Irish Coffee Aim lukt over det. Det er jo helt magisk godt, altså. Men helst bare på søndag, da, eller om ikke? Ja, her er jo en sånn fest. Og så er det sånn, hva er det, dessert? Eller er det... Nei, det er en osterett. Ja, og det kan, du spise hele tiden! Ja, det kan du spise hele tiden, ja. Selv hvis du ikke er så opptatt av hjerteinfarkt, så er det bare å load in. Men helst bare på søndag. Her skal stå småputter. En liten drink til. Småputter i noen minutter, til at det blir, til at eplene blir mør, sammen med plommene. Og du har kokt inn helt det sukkeret, smøret og alkohol. Mellomtiden skal jeg varme opp olje til ca. 200 grader. Så skal jeg dele inn osten og bita, putte i tempuraen og fritte den, og så skal vi ete etterpå. Og det er så godt! Jens Enar, du er her du også. Vær så god. Ja, Lars-Erik og Robert, jeg befinner meg på Galovollen gård, og der treffet jeg da Yngulf. For 40 år siden så var det 900 høna her på gården. Hvor mange er det nå? Ja, siden vi startet opp i 76, så har vi utvidet 6 ganger. Så nå har vi 15 000 høna, delt med på to eiere. Sønnen min og jeg har 7,5 tusen høna hver. Ja. Hvor mange egg blir det ut av det? Ja, det blir rundt 4 millioner i året. 250 tonn. De selges da regionalt, som jeg har forstått her? Ja, to tredjedeler av produksjonen selges gjennom Rørosmat da, rundt om i Trøndelag. Så bruker vi noe til egen foredling. Vi bruker mye eggeplommer i forskjellige produkter på gårdene. Is og egglikør, blant annet. Og så går det en del som reguleringsvare til Prior. Det er vel likevel osteproduksjonen dere er mest kjent for, og det har blitt mange priser. Fortell litt om det. Ja, vi yster jo ost og en vel 100 000 liter mjølk i året. Så det blir noen 10-12 tonn ost i året, som Rørosost er i forskjellige varianter. Vi fikk jo medalje i World Cheese Awards i San Sebastian for to år siden på to tom da, så har vi jo fått flere medaljer i NM for lokalprodusert meieriprodukt, og så ikke minst så ble hvitosten vår ble kåret til beste ost totalt på matfestivalen i Trondheim for 4 år siden. Jeg så Rørosost med røkt reinsdyrkjøtt. Hvordan finner dere på sånne ting? Ja, altså vi er veldig opptatt av at vi skal lage noe produkt som ikke finnes fra før.
skal ikke være bare en variant av det som finnes fra før, det må være noe som er litt unikt og tilføre markedet noe nytt og nye smaker. Og så er vi veldig opptatt av samarbeid i Rørosmat, og vi er veldig opptatt av å utnytte hverandre sine produkter i å skape produkt felles. Og da kom jo ideen opp med å lage en ost med røkt reinstyrkjøtt. Så vi samarbeider med Rørosren om den. De produserer kjøttet, og vi blander det i osten, og det blir et veldig godt produkt. Ja. Var det du som fant på det? Ja, det var vel kanskje Kjæringa Gunn og Magne på Rørosren som begynte å snakke sammen om ideen, og så har vi jo utviklet litt felles da. Ja. Og Rørosost får du kjøpt over hele landet, Hartal? Ja, urteosten vår den finnes i Spar på hele landet. Meny på hele landet har mange av ostene. Rema Midt-Norge de har urte- og krydderost i de fleste butikkene, og veldig mye Coop-butikker i Trøndelag har mange til ostene våre. Hva er tjukkmelk for da? Ja, tjukkmelk er en gammel tradisjonsrett oppe på Røros. Det ble brukt av gruvearbeideren, blant annet fra Hammersjø på gruva. Og det er altså i surmjølk, som er der bakterien kommer fra tettegradsplanten. Og før i tiden så hadde jo hver gård hadde sin egen tettekultur da, som de dyrket. Og nå er jo Rørosmeieriet som lager tjukkmelk på mer kommersiell basis. Og det var jo det første produktet som fikk beskyttet geografisk betegnelse i Norge. Så vi tror det er et interessant produkt å ta inn i produksjonen vår da. Og av tjukkmelk så blir det is? Ja, vi lager flere typer is med tjukkmelka som basis. Vi har både med blåbær og tyttebær. Og den varianten med tjukkmelkis med blåbær, den er i finalen i norske måltid i år. Det er faktisk fjerde året på rad at vi har is med i finalen i norske måltid, og det er vi litt stolt av da. Egg, ost og is. Har dere flere produkter her på gården? Ja, da, vi har mer. For det første tar vi jo litt kjøtt på til høns og storfri retur, så vi lager en spesiell spekkepølse som er uten spekk og spinnekjøtt i det hele tatt. Den er litt spesiell sånn, og den i tre forskjellige smaker. Og så har vi jo en egen avdeling for å foredle egg med eggknekkemaskiner og sånn, for vi bruker mye eggeplommer i produksjonen der. Så, og der lager vi også Rørosmajonesen, som finnes i tre varianter og selges over hele landet. Og så ja, har vi noe sånn litt artighet. Vi lager støpe i Røros-ku i sjokolade, en liten sånn souvenirartikkel fra Røros. Og holder på med litt forskjellige andre avtatt da, men det... Det er egg og ost og is som er det store da. Men du, Ingolf, som har vært med i 40 år her nå, og delvis sprøyta vei for denne bransjen. Hva kan du fortelle om utviklingen av gårdsmat? Ja, jeg startet jo med eggproduksjonen og startet med å selge egget direkte da, i 76 da jeg startet opp. Da var det jo enda litt tradisjon for at du selgte direkte fra gården og sånn. Det var litt hemmeslakting mange plasser og forskjellig, men så utover 80-tallet så kom jo dere kjededannelser i handelen. Alt skulle være likt overalt, slutt for å nå lokale variasjoner. I samvirke så var det veldig opptatt at det skulle rasjonaliseres. Det skulle være, osten skulle være akkurat like en som kunne være produsert den i landet, og alt skulle være likt. Og da, sånn som vi drev da, ble litt ut på siden, og jeg følte meg egentlig som en skurk. Det ble altså skitt nedpå, og mente jeg utnyttet systemet, og ja, det var egentlig veldig vanskelig hele 80-tallet. Men så utover 90-tallet så begynte det å snudde, da ble det litt mer fokus på lokal mat og variasjoner, og ikke minst det med miljø, at ikke transportere all maten landet rundt og sånn, for en artetten og sånn. Så da snudde trenden, og så har jo den bare fortsatt og fortsatt. Og vi, utover 90-tallet så vi jo nytten til å søke litt sammen og samarbeide, vi som holdt på da. Så da var vi jo seks produsenter som gikk sammen og dannet mat fra Fjellregionen, som heter den gangen, det som i dag er Rørosmat. Det dannet vi i 99. Og starten der var et sånn prosjekt i Røros kommune som Miljøetaten dro i gang. Lokal mat og lokal forbruk var titelen der da. Så har jo det utviklet seg videre med å være med i. Ja, jeg var med blant de 16 som dannet Rørosmat i 99, og har vært med hele tiden, og nå er jeg vært styreleder i mesteparten til tiden selskapet eksistert. Og vi ser jo det at lokalmattrenden, den har jo bare vokset og vokset, og
Nå er jo ikke måte på hvem blir sett i pris på om og folk fra landet kommer hit til Røros for å lære hva vi har gjort det. Og ja, han har vært en del oppmerksomhet. Så nå jeg føler jeg godt ifra å være en skurk til å være en helt. Det var spennende historie du har å fortelle her, Ingulf. Takk for praten. Og så setter jeg bare tilbake til dere som driver på kjøkkenet. Takk til en Jens Einar. Lars Einar, hva skal du lage? Så her, nå har den, nå er helt innkokt. Seikt. Masse smak. Vi skal ha ulite sitron oppi, men det snakker sånn... For det er mye søtt. Og når det koker inn brun sprit, så blir det ikke akkurat det syre. Sant? Nei. Det blir søtt det også. Så noen dråper. Bare for å freshe opp litt. Ja, smaken eksploderer i det du har i. Sånn, det er det som skal til. That's it. That's it. Og smak rett på. Osten fra en hvitbyggost fra Eggen gårdsysteri. Fjellost kaller han det. Jeg har brukt den i mange, mange år. Veldig god ost. Og så tåler den litt sånn røff behandling. Jeg tåler å fritere den. Sånn skjønner du. Så er det veldig sånn jevn modning. Det lukter ikke så mye. Nei, det er ikke noe sånn bombe egentlig. Nei, det er ikke. Men klart, i det du får temperatur her, da blir jeg sånn min gode kumpan. Så da er det fire biter på meg, og fire biter på deg. Da skal vi dele broderlig. Her kan det bli handemeng av. Sånn. Her må jeg gjøre litt fort. Ta bare osten. Vi kan egentlig bare ha alle nede, så henter vi opp dem etterpå. Tar dem opp, ja. Og nå ser jeg det du snakket om, denne perfekte tempura-røra. Når jeg driver å lage, hender det at jeg tar sånn pose-varianter, og det ringer jo bare av. Det er ikke noe bra greie, altså. Nei, det er faktisk ikke det. Men her er jo kjempeenkelt. Enkelt, ja. Ja, ja. Enkelt, så kan jeg, vet du. Enkelt, hva gjerne sier du, Gårdsjø? pinsetten. Rett ned i. Viktig at du har... at du har nok temperatur i oljen. Det er jo egentlig nok her, da. Nei, det er det da ikke. Du, få på resten her, da. Det er litt plass, ja. Og her skal det bli knasende sprøtt. Og da her blir så... Snakker vi om sånn brent ost på enden av en pizza? Ja. Dagen, det er godt. Du skal få smak her, her. Det er bare en tasse. Helt utrolig, altså. Snakker vi... Du får noen indre ro, han er på sånn her. Jeg hører bare mer sånn... Ser ut som det kan gi litt indre ro der også. Andre indre utfordringer, kanskje. Ja, og noen andre indre utfordringer, ja. Du, vi tar den treplanken vi. Legg opp her på. Ja. Jeg har jo med et arsenal av asjetta og talika. Ja, nå, jeg kan, det er litt skummelt å løfte opp her, men sånn ser det ut da. Og når vi fritterer, jeg vet ikke om det er greier å se her, så må vi greie å få nok, altså, det må være brunt nok da, så får du gyllenheten. Ja. Det tar litt tid. Så når vi gjør her sånn profesjonelt, så bruker vi jo svære kjele med olje. For å få det ekstremt varmt? Ja, så, nei, det må jo, du må opp en par hundre grader, men i det du har ned i produktet, hvis at... Så går jo temperaturen, sant? Men hvis du hadde en oppi her nå, så er det superperfekte. Ja, men det blir perfekt her, altså. Og her, vet du, her er det kokka å spise. Her, det er ikke bare kokka å spise, det er som dette, og så dupper litt i majones. Tror folk er tungt belastet, majones slash mobilmiljø, jeg er glad i dere også. Sånn, skal du legge den på et klede. Vi tar den. Du kjente en indre kommunikasjon med osten, du. Jo, det, altså. Kan vi ta den nå, eller? Det er veldig varmt, da. Er det ferdig, eller? Er det ferdig? Det er så varmt at jeg, til og med jeg brenner meg på fingrene. Ja, du har jo følelse av fingrene dine. Sånn. Skru av plata. Kan vi ta den nå? Nei, vi kan ikke. skal vi anrette litt fint?
Vi skulle jo egentlig tatt og rive av en bordklæring her i Røs, vet du, men da har vi blitt politianmeldt. Vi står jo på verna grunn, vet du. Ja. Jeg fikk jo på øre at det er jo industriavfall, det svære dunken der, som er, eller haugen der, som er verna. Så hvis du tar med deg en bit derifra, så kommer landsmann Røros til Levanger og henter den. Ja, det er jo helt utrolig, altså. Sånn, og så litt... Byurte, der med da byurte, ja. Fine blad på. Det er jo aldri feil. Du skal ikke ha sånn karamellsprut, jo. Karamellsprut på det. På krem, ja. Så vi passer 8000 kalorier. Du kan være med på YouTube i konkurranse. Så her, fritert fjellost fra Eggengård. Norske plommer, norske epler i en fin smørkaramell laget på rør og smør. Litt, en liten drink oppi. Hovedrett, forrett, etterrett, fest. Nå er det sånn godt å lage som mat. Følg oppskriftene nøye på en tempura, varme nok olje, garanterer suksess. Velbekomme. Programmet presenteres av Bunnpris. Billig middag, raskt og enkelt.